Jeg vil ikke sende deg bort. Og nå, når du hører dette, så det jeg som borte. Er det noe du har tenkt på? Har du tatt kontakt med han tidligere? Jeg har bare så mye som går gjennom hovedet nå. At han sendte meg vekk når jeg var liten, jeg var en ting, men at han aldri tok kontakt med meg igjen. Ikke en eneste gang, bare for å høre hvordan jeg hadde det. Jeg ringer deg senere. Unnskyld, Anna. Det jeg holdt på med, det ikke så lett å snakke om det nå. Du går aldri ned hit! Det var derfor at mamma reiste fra oss. Du tar deg av dette nå, Gerard. Nå overtar du. Hvem kan skje hvis ikke må dø på, Asger? Hvis Anna tar kontakt, samt hva det koster, så holder du henne borte herfra. Og aldri prøver å forklare henne noe som helst om det som har skjedd. Anna. Ikke reis dit. Det ingenting der for deg. Og snett meg inn litt, Anna. Vær så snill. Og faren din, han hindrer meg. Fine. Jeg har lyst til å gjøre dette alene. Kanskje jeg har klart å få stoppet.